Og der er andre 200 inntil Menn-junioren godt av gårde. De fire beste altså vinnere til semifinalen. Og 100 meter selvvinner Martin Forberg. Kom igjen, Jørgen! Kom igjen! Kjempebra, Jørgen! Kom igjen! Bra, Jørgen! Kom igjen, Jørgen! Og det blir Martin Forbergskog, Erlend Mjøs og... Kom igjen, Jørgen! Så har vi vel også...